Når skuespilleren sitter i sminkestolen, forvandler speilbildet sakte, men sikkert til barberer Sørensen. Og kostyme er også viktig i forvandlingen. Jeg vet ikke, men nå har jeg vel vært skuespiller så mange år, så jeg blir vel kanskje barberer Sørensen. Ja, jo, på en måte. Det skjer jo litt i sminken, og det skjer litt nå også, når jeg liksom har fått på meg dette, hvert fall halvparten av kostyme og sånt. Så smyger det seg jo liksom litt inn, men ellers så er det jo veldig sånn på og av i forhold til når man er inne og når man står utenfor. Sånn er det jo litt. Barberer Sørensen spiller klarinett, noe Per Christian egentlig ikke gjør. Så i løpet av høsten har skuespilleren øvd og øvd for å få god lyd ut av instrumentet. Jeg synes det er veldig gøy faktisk å øve og jobbe, for det er jo ikke tvil om at det er mye ekstraarbeid i dette også, men jeg synes det er gøy. Det er sånn som det skal begynne. Det høres ut som det skal kunne gå greit i dag. Bravo. Hvis vi er heldige. Det var flott det da. Ja, ja. Til neste år er skuespilleren aktuell i stykket Diktator mot dikter på Nationaltheatret. Men akkurat nå er han konsentrert før han skal inn på scenen og spille for nok en fullsatt sal. Og det synes han er gøy.